Hva er egentlig pensjon? Det føles sikkert langt unna og kanskje litt komplisert. Og hvorfor skal du bruke tid på noe som ikke er gøy her og nå? Pensjon, det er faktisk pengene du skal leve av den dagen du slutter å jobbe. Det er kanskje noe i begrepet du må yte før du kan nyte. Jobben din og staten hjelper deg med å spare til pensjon. Og med litt innsats selv kan du ha det gøy også når du blir gammel. Få fart på pensjonen din, du også. Ja da!